Den har stått stødig ved Kverners verft I Stord siden 1969, og ønsket åpenbart å bli stående. Goliat-kranen ble forsøkt sprengt onsdag for å selge som skrapjern, men nektet å falle sammen. Fredag forsøkte Kverner igjen, og denne gangen måtte kranen gi tapt for sprengladningene. Goliat ligger nå igjen som en skraphaug på bakken, og det tydelig at store krefter har vært I sving. Leder for virksomheten på Stord, Eiril Hatlevik, fornøyd med operasjonen. Nei, den har gått veldig fint og etter planen nå. Han ligger akkurat på landingsområdet som vi hadde gjort klar, og vi veldig glad for at, som dere ser, at han blitt veldig flat. Når Goliat ferdig demontert, venter en dyster fremtid for restene etter den gamle kranen. Han skal jo bli til skrapejern og smeltes om. Det vil være mye maskinell klipping av strukturen, men det var noe som må brennes.